3 uker er ferdig. Endelig. Den uka her, den har vært veldig strevsom for meg. Dere finner ut av hvorfor når dere ser videoen. Men det her er noe jeg visste når jeg bega meg ut på en 3 ukers challenge. Jeg har definitivt lært mer om meg selv disse 3 ukene her. Jeg kan veldig mye mer enn jeg tror. Kroppen min klarer å yte mye mer. Det er lett å lage sunn mat. Jeg kan lage meg... Jeg klarer ikke å la den ene fingeren være igjen. Men jeg kan lage meg rutiner, selv om formen er litt sånn, så klarer jeg å presse meg til å lage rutiner. Og jeg kan være committet til en ting, bare jeg er fast bestemt på at jeg skal klare det. Nå har jeg klart meg noenlunde greit, fordi at jeg har hatt det greit også. Men det har jo definitivt vært en utfordring. Før vi setter i gang med videoen, så vil jeg bare si at tights.no er som vanlig samarbeidspartneren min til Nelly Blusund. Denne koden kan du bruke på så å si hele nettbutikken, og den gir forskjellige avslag på forskjellige ting. Tights har jo egne rabattkoder, men min kode gir høyere rabatt på de aller, aller fleste ting. For eksempel denne tightsen og denne overdelen bruker jeg ganske mye. Det er en modell jeg liker veldig godt. 499 299, men med min kode 171 og 109. Tights har jo sine egne koder, så dere må fjerne den koden først før dere plotter inn min kode. Koden varer kun til torsdag nå, 28. juli, sånn at det er bare å slappe på. Jeg vet at koden kan brukes også litt på mat og litt på treningsutstyr, og den gir en liten prosent, men koden er best på klær. Jeg håper at dere liker videoen, og så snakkes vi i slutten av videoen hvor jeg snakker om progresjonen jeg har gjort, og viser forskjell på øvelsene jeg gjorde i starten versus nå. Enjoy! I dag så er det mandag 18. juli, og jeg er i min siste treningsuke av denne 3 ukers challenge, som jeg for øvrig har syntes har gått veldig greit frem til nå. Den uka som kommer nå er definitivt den uka jeg kommer til å slite mest. Fordi på onsdag så reiser jeg og kjæresten min til Trysil, og så skal vi være der noen dager. Og så skal vi til Fredrikstad, fra sånn fredag til søndag-mandag-ish. Vi reiser, tror jeg, ganske tidlig på onsdag. Kan hende jeg rekker å trene på onsdag, så er jeg fri på torsdag. Og så skal jeg trene fredag og lørdag. Og den fredagen reiser vi til Fredrikstad, tror jeg. Og da skal vi bo i et hus, sammen med noen av hans familie. Hvordan skal jeg få til å trene der? Men jeg fikk en liten alarmmelding, som man kan si det sånn, på Instagram. Dette er den aller første sånn her type melding jeg har fått på disse videoene her. Det er bare positive meldinger om hvor inspirerte dere er til å ta tak i deres egne liv. Men personen skriver: «Hei Nelly, jeg vil bare komme med et lite råd. Som en som har slitt med spiseforstyrrelser i nesten 10 år, virker det som du har et litt usynt syn på kosthold, kropp og trening, og håper det er noe du snakker om til din psykiater eller kan ta opp. Jeg blir også litt bekymret for fokuset i Nelly blir sunn-videoene dine, ettersom fokuset er såpass usunt og forstyrret, og hvordan det kan påvirke unge og eldre serier. Bare litt tanke, håper du leser.» Og jeg tar jo alle tilbakemeldinger. Jeg får spesielt meldinger som det her veldig seriøst. Jeg vil bare først og fremst si at jeg har aldri hatt et usunt forhold til kroppen min, til trening eller til mat. Grunnen til at jeg trener er fordi jeg er deprimert. Jeg har lyst på rutiner. Når du er en deprimert person som bare sitter inne, har en jobb som bare er inne, så er det viktig for meg, og viktig for mennesker som meg, å ha rutiner å gå til, ha noe å gjøre, gjøre ting som får deg til å føle deg vel. Rutiner og det å ha noe å gå til hver eneste dag er veldig viktig når man sitter i min situasjon. Det er absolutt ikke usunt å tenke over hva man putter i kroppen sin. Det som er usunt, det er at man dropper måltider med vilje. Det er at man går og teller kalorier. Det er at man har ja og nei mat. Det er det som er usunt. I 2017 så var det et familiemedlem av meg som gikk bort, som var normalvektig. Han var litt tynn, men han var normalvektig. Han gikk bort fordi han hadde overvekt i blodårene sine. Dette har også et til familiemedlem av meg fått gå gjennom, og har fått et hjerteinfarkt på grunn av dette. Dette er noe som muligens ligger i familien. Dette har jeg også snakket med dere om i disse videoene. Jeg er snart 30 år, så for meg så er det viktig at jeg begynner å tenke på hva jeg putter i kroppen min. Men jeg viser at jeg spiser godteri, jeg viser at jeg spiser pizza, jeg viser at det går an å lage mat som er god, men som også er sunn. Så jeg vet faktisk ikke hva jeg kunne gjort annerledes med disse videoene her,
annet enn det jeg har gjort. Jeg er fullstendig åpen og ærlig med dere. Det jeg vil med denne treningen er, som jeg sa i starten, jeg vil ha en rutine å gå til. Jeg vil føle meg fresh, at jeg er trent. Jeg har lyst til å bli sterkere. Det er ikke sånn at jeg har lyst på en mindre eller en større kroppsdel. Noe som jeg har vært åpen om i hver eneste video som jeg har lagt ut. Så hvorfor denne personen har en formening om at jeg har et usunt forhold til kroppen min, det skjønner jeg overhodet ikke hvor det kommer fra. Hvis jeg får en ribba sixpack, så synes jeg det er dritgøy, fordi man har ikke et usunt forhold til kroppen sin bare fordi man har lyst til å se trent ut. Jeg har valgt å ta dere med på denne reisen her, fordi jeg vil vise at til tross for ganske mye drit, så forteller jeg om hvor bra denne treningen er for meg, og hvor god jeg føler meg etterpå. Og at selv om trening er dritt, og det er vanskelig å komme seg på trening, og det er vanskelig å fullføre, og man har ikke lyst når man prøver, så gjør jeg det fordi at jeg vil vise at det er mulig. Jeg vil lage sunne matretter, prøve hvertfall, og vise dere det for å gi dere inspirasjon. Fordi grunnen til at jeg er så åpen som jeg er, med grunnen til at jeg trener, og at jeg sier ofte at jeg trener ikke for å gå ned i vekt, Jeg er normalvektig. Jeg har ingenting å bekymre meg for, annet enn at jeg prøver å ikke putte i meg for mye sukker eller for mye feit mat. Nettopp fordi at for det første, det er ikke sunt å gjøre det når man begynner å nærme seg 30. Når man er ungdom og tenåring og barn og sånn, så skal man ikke tenke på det i det hele tatt. Og den serien her er heller ikke til barn og ungdom. Den er til 20 pluss. Som sitter i en depresjon, og som ikke klarer å gå på jobb, og som ikke ser en vei ut av livet sitt. Fordi jeg er der, men med treningen så klarer jeg å gjøre ting som er normalt. Men som sagt, jeg tar det du sier seriøst, men du er også den eneste som har nevnt det til meg. Hadde det vært et svært omfang av mennesker som bare, det virker som du burde søke hjelp, fordi det virker som du har veldig feil fokus, da hadde jeg gått inn i meg selv og tenkt at, ok, hva er det jeg sier som får mennesker til å føle dette? Jeg er ikke sint, jeg er ikke irritert, jeg er ingenting. Jeg er veldig glad for at du har sendt meg den meldingen, fordi det får meg jo definitivt til å tenke over hva er det som har vært så jævla feil som jeg har gjort. Men samtidig er det bare én melding ut av veldig mange. Og jeg tror at du kanskje bare har sett et par videoer, og kanskje ikke alle. Fordi jeg nevner veldig ofte at jeg trener nettopp fordi at jeg trenger denne rutinen, og jeg trenger å føle meg fucking normal. Jeg trenger å gjøre ting som får meg til å føle meg normal. Og at jeg har lyst til å ta med dere på den reisen, fordi jeg vet at det er så mange som også sliter med det der å komme seg aktivitet, for aktivitet er jævlig viktig. Og si at å komme seg aktivitet, det kan man ikke skjerme noen fra. Det er en grunn til at man har gym på barneskolen. Det er fordi at det er viktig å holde seg aktivitet. Poenget er at to av mine familiemedlemmer som står meg, første generasjon og andre generasjon bak, hvor den ene har dødd og den andre holdt på å dø på grunn av for mye fett i blodårene, og at det kan være noe som kan være farlig for meg også. Jeg er så dritt lei av at det kun er overvektige mennesker som får den, du må trene, du er ikke sunn. Fordi man kan være 100 kilo og være sunn, og man kan også være 50 kilo og være sunn. Så at jeg kan se sunn ut. Men på innsiden, for eksempel, så kan jeg være kjempedårlig. Det er det ingen som vet før man tar tester eller havner på sykehuset fordi man får et hjerteinfarkt. Man skal, når man nærmer seg min alder, så må man tenke på hva man putter i kroppen sin. Ikke overtenke, det finnes en sunn balanse der. Det ble litt mye prat nå, men det er bare så viktig for meg at jeg ikke oppfattes feil, og jeg tror egentlig ikke jeg gjør det siden jeg har holdt på med den serien her mange ganger, og jeg har aldri fått en sånn type kommentar. Og jeg tror at det er fordi jeg er så ærlig om hvor jeg kommer fra, og grunnene til at jeg gjør denne serien. Jeg kan ikke bli blamet for at jeg har lyst til å vise eller ta med dere på denne reisen her, som for meg har vært veldig avgjørende for at jeg har følt meg friskere. Men jeg kan egentlig sitte og snakke om det her i evigheter. Men skal vi sette i gang? Jeg vil begynne med denne treningen. Det er mandag, klokken er 1. Skal vi se hva jeg skal gjøre nå? Ja, jeg skulle jo egentlig hatt en pause i dag, og så hatt neste fri på fredagen igjen. Men siden jeg tok meg fri i går, så gjør jeg det som jeg har gjort de andre ukene. Jeg tar fri torsdag og søndag. Så i dag så skal jeg gjøre to videoer. Full body og get toned abs.
Jeg føler jeg puster så dårlig. Og det her er jo grunnen til at jeg dro for å sjekke meg av astma. Jeg føler jo oksygenetaket mitt er så dårlig. Man hører det jo. Altså. Men det er det samme uansett hvordan jeg har, liksom. Irriterende. Så vi hopper til neste video. Og siste video. Get told abs. Og så lager vi oss litt mat. Ok, så nå har det vært mye frem og tilbake med noen Thais-pakker som jeg har solgt. Og det har vært litt styr med ferien og med bilen vi skal ha, lalala. Men jeg har i hvert fall fått dusja, og så er jeg så sulten nå. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå er rett og slett å gå inn på Chloe ting her. Recipes, fordi hun har jo masse sånne matgreier. God, det er så digg ut. Men det skulle vært noe sånn der breakfast, lunch, raspberry crumble breakfast bars. Oh my god! High protein, chicken fried rice. Jeg elsker jo fried rice. Men det er så mye man trenger. Healthy tiramisu pancakes. Men jeg lagde jo for lenge siden i en av disse her type videoene, så lagde jeg bananpannekaker, som jeg synes var sykt gode. Sunne bananpannekaker. Hva trenger man? Bananer, havregryn, melk, bakpulver, egg, vaniljesukker. Ha alle ingrediensene i en bolle og bruke en stavmikser til å mose alt. Det har jeg ikke. Hvis du har en blender kan du bruke den, det har jeg. Skal vi heller bare gjøre det da, eller? Ingen havregryn. Bare masse granola i hytt og pinner, jo. Enda en. Melk har jeg. Så kan jeg ikke heller da. Jo, det har jeg. Vaniljesukker. Jeg burde fått en klapp på skuldrene nå, for jeg kjøpte faktisk ingenting annet enn det jeg ikke skal ha. Sånn. Da har vi alt det trenger. To bananer. Så da bare gjør jeg sånn her, fordi da er det jo lettere å blende det enn blende. Sånn. Og så tror jeg at jeg blender det sammen først, før jeg har oppi. Ellers så blir det så sinnssykt tjukk gørre. Åh, jeg er så sinnssykt dårlig på kakkeegg. En, to, en tesje bakpulver, og en stor tesje vaniljesukker. To desiliter havregryn, så vi bare tar det litt på gefilingen. Sånn, for eksempel. Ta-da! Se her. Ok, så da er det bare å begynne å smørje panna da, blir det bra. Så smygspiste jeg litt mens jeg lagde, og jeg synes det smakte veldig godt. Så her har jeg laget to forskjellige, en med brunost og en med blåbærsyltetøy, fordi jeg elsker begge deler. Så nå skal jeg smake den med brunost. De ble jo litt brent, men jeg smakte ikke den smaken. Det ble mye fortere brent enn vanlige pannekaker, liksom. De er også mye mer porøse, men det her var sykt godt, og så har jeg melk da. Men jeg føler den smakte mye mer banan enn den forrige jeg lagde. Lagde jeg havrepannekaker da? Eller banan? Jeg mener det var bananpannekaker. Samme det. Digg var det i hvert fall. Dette skal jeg lage flere ganger. Se hva jeg har bestilt meg. Susie. Og så lager jeg egen chili mayo her.
med sriracha. Den blir så god. Da kan du blande akkurat som du vil. Hallo. Jeg har ikke hatt en så dårlig søvn som det jeg hadde i natt på lenge. Jeg sovnet 6:30 i dag tidlig. Jeg satt og jobbet til 3 i natt og tenkte ok, nå må jeg gi meg. Fordi jeg har lyst til å klippe et par videoer sånn at de er klare, sånn at jeg bare kan publisere de mens jeg er på ferie, så jeg slipper å sitte og klippe. Og så sovnet jeg bare aldri. Så 5:30. Så ble jeg sulten, og så lagde jeg meg mat, og så var jeg på Friends. Så ble jeg klokka, ja, 6:15, og så tror jeg ikke sovnet før, ja, 6:30 eller sånn. Så jeg våkna når klokka var 2. Nå er klokka 4:15 snart. Jeg merker at jeg har en skikkelig dårlig dag. Jeg har ikke noen treningsmotivasjon whatsoever, men jeg er committa. Så jeg har fått på meg treningsklærne, men jeg ser ikke at jeg klarer å trene noe bra i dag. Men litt er bedre enn ingenting. Men jeg fikk en melding på Instagram, fordi i dag er det jo tirsdag, og det var jo i går jeg publiserte forrige Nelly blir sunn. Hei Nelly, jeg var usikker på om jeg skulle sende melding. Jeg har drevet med styrketrening i mange år, og har lyst til å komme med noen tips til deg. Jeg er på ingen måte PT, men har mye erfaring og kunnskap da min samboer har drevet med bodybuilding i 10 år, og jeg slang meg på. I din siste video sa du at du ikke kjenner noe rumpa når du tar squats eller sidelunges. Da ville jeg anbefalt deg å ta av skoene dine og prøve å legge vekten din over på hælene. Fordi det er det jeg prøver å gjøre, og som jeg ikke gjorde for 2 år siden, som gjorde at jeg fikk skade i knærne. Og det var fordi jeg la vekten feil, sånn at jeg prøver å tenke å legge vekten på hælen. Det som er med min ADHD-hjerne er at når jeg har flere ting å gjøre på samme gang, så er det en av de tingene, flere bare forsvinner, og jeg fokuserer heller bare på å prøve å gjøre det fort, for eksempel, for det er det letteste enn å fokusere på å gjøre øvelsen riktig. Så det er absolutt noe jeg er klar over, og som jeg også prøver å gjøre. Angående programmet ditt. Jeg ville ikke ha gjort et slikt program, fordi når du trener en muskel, så river du opp den muskelen for at den skal bygge seg tilbake sterkere. Det vet jeg. Men for at en muskel skal klare det, trenger den minst 48 timer restitusjon og masse proteiner. Masse proteiner spiser jeg. Jeg er veldig flink til å spise egg og kylling, og disse her proteinbarene. Men den 48 timer restitusjon, det er jeg jo ikke flink til. Og så skriver hun, ja, at du får ikke tid til å restituere før du river dem opp igjen. Det kan bli skader, slitasje og rett og slett slite dem ut. Det er derfor folk på treningssenter pleier å trene forskjellige muskelgrupper på forskjellige dager. Legg deg rygg, biceps, bryst, skuldre og så videre. Det finnes mye tull ute på nettet, så ikke tro på alt du ser. Mange som ikke har peiling på trening, men vil gjerne si ifra, så håper det går fint. Og jeg setter så pris på sånne her tilbakemeldinger. Jeg er fullt klar over dette med at man har en leg day og man har en. Men dette programmet her, jeg har jo linka i beskrivelsen hvilket program jeg tar. Nå kan jeg vise dere kjapt her at her er den samme challengen som jeg gjør. Dette er fra uke 1. Og her så har du første dagen, så har du full body, altså high intensity training. Det er jo litt av alt, føler jeg. Og så get abs, som er veldig mye fokusert på mage. Dag 2 så er det booty og booty, og litt legger. Dag 3 så er det upper body og get abs, altså på magen. Dag 4, her har du også rumpe og lower body. Sånn at jeg føler at hun har her for eksempel også full body denne dagen. Og sånn som denne dagen her også, er det 2 videoer med bare rumpeøvelser. Hun her er jo ikke bare tull som man finner på internett. Hun her har jo mange millioner følgere som bruker hennes programmer hver eneste dag. Det er dette hun lever av. Og jeg er veldig sikker på at hun er PT og sånn, eller ernæringsfysiolog, eller hva faen. Fordi hun også har jo mat, ikke sant, kosthold og alt dette her. Så at jeg velger veldig blindt å stole på Chloe Ting, nettopp fordi at hun er så stor som det hun er. Men jeg tenker bare at jeg kommer til å fortsette, og så kommer jeg til å høre på kroppen min. Og det greia er jo at hun under videoene forteller hvordan du skal stramme når du skal puste, hva som er viktig når du gjør øvelsen og sånn. Men jeg skrur jo av lyden og hører på musikk i stedet, ikke sant? Fordi at jeg synes det er kjedelig å trene uten musikk. Så det også er jo kanskje en smell som jeg går på. Men jeg hører hva du sier. Men samtidig så ser jo ikke dere hva slags type program dette her er. For dere så gjør jeg bare masse rare øvelser. Men jeg har linka i infoboksen. Jeg gjorde det i forrige video også, sånn at dere kan se der at det er litt mer oversiktlig enn hva det er da. I dag så er det armer. Arms and core heter den første. Toned arms heter den andre. Og den tredje heter daily morning workout, no dropping. There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. Cause baby I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been
often scared to live, cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby, I got you, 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 you. It's a new beginning and a better life. It's the dancing underneath the disco lights. They can try, but they can never take me down. Ooh, cause I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. They always pray on the lonely, but with you here nothing can scare me. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. I will tell the one I'm feeling forevermore. Nå var den ferdig. Nå var det bare 10 minutter. Det gikk jo dritfort. Ok, neste video altså bare 10 minutter. Toned arms workout. På den her så skal vi tydeligvis bruke vekter, men jeg har ikke to sånne vekter, så jeg får bare, jeg har to sånne her, så jeg får bare bruke de der. Men sånn som her for eksempel da, så hører dere hva hun sier. Stand upright with your feet about shoulder width apart, pull your dumbbells above your shoulders, brace your core, and now press the dumbbells upwards. Then lower them down slowly and repeat. Do not lock your elbows at the top. But the feeling's not anymore. So let's show them that love is pure, no matter who it's for, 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 for. It's a night. Cause I'm not afraid. I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. They always pray on the lonely, but with you here nothing can scare me. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. Heller lyst til å gjøre den andre igjen. I stedet for å gjøre den her, gjøre den her jeg skal nå. Jeg orker faktisk ikke. Jeg orker ikke den videoen her. Jeg skal kanskje starte morgenen sin når jeg blir det her. Jeg lurer på om jeg skal lage meg litt kyllingsalat. Jeg spiste et par knekkebrød i stedet med avokado. Glemte å filme det. Men jeg har lyst på kylling også. Først må jeg ta meg en dusj. Faen. Jeg orker. Jeg tror ikke jeg orker. Nå har jeg sittet og redigert litt på den videoen her. Med tanke på at jeg skal reise i morgen, så vil jeg bare få redigert så mye som mulig. Jeg slipper å sitte en hel dag og redigere den videoen her. Jeg lagde meg en klassisk pasta og kyllingsalaten min. Jeg begynner å tenke om hva mer jeg kan adde oppi her. Mais for eksempel, avokado. Men så har jeg liksom dandert det litt finere nå enn det jeg pleier å gjøre. Og det her er jo sånn balsamico. Og så har jeg også marinert kyllingen litt i den balsamicoen nå, så den får sånn ordentlig saftig smak. Men altså, de bønnene her, de bruker jeg jo om igjen og om igjen og om igjen. Fordi jeg lagde jo den her containeren, holdt jeg på å si, med masse bønner og sånn. Altså, hvordan er det med datoen på de? Holder det seg? Fordi at det smaker jo fortsatt like godt. Men det er jo mye som fremdeles kan smake godt, men som har gått ut på dato. Men jeg har ikke blitt dårlig enda, da. Sukkerfri, altså, den er ikke like god som den vanlige. Proteins. Jeg elsker råløk. Løk er veldig bra for immunforsvaret vårt. Og hvitløk også. Hallo! Klokka
er 1:30. Det er onsdag i dag. Jeg og kjæresten min drar på ferie. Jeg skulle egentlig trene mye tidligere i dag, men så måtte jeg gjøre et samarbeid som kom litt tidligere enn jeg trodde, og da tenkte jeg at da vil jeg bare gjøre det før jeg drar på ferie. Klokka 1:30, og vi skal egentlig dra om en halvtime. Jeg har ikke pakka, jeg har ikke trent, jeg må dusje, ja. Men jeg har tenkt litt. Jeg kommer til å trene det jeg skal i dag, eller i hvert fall gjøre det beste jeg kan. Men så har jeg jo fri i morgen, og så skal jeg trene fredag og lørdag. Jeg føler meg ikke komfortabel nok til å trene der. Jeg har ikke noe space hvor jeg kan trene, og jeg har ikke lyst til å trene ute, fordi da blir jeg sett. Så jeg har heller fått med meg kjæresten min på joggetur både fredag og lørdag, sånn at det får bli de to dagene. Men ellers så har jeg klart å fullføre challengen. Jeg kommer til å komme tilbake til dere i slutten av videoen om hvordan kroppen min så ut før og hvordan den ser ut nå. Hva jeg har merket i styrke, har jeg merket noe i hodet, og om øvelsen min har blitt bedre. Men vi har trening i dag, skal vi se. Videoen jeg skal gjøre er toned legs, perky butt og get toned abs. Så da er det bare å kjøre i gang. Jeg skal trene i tåflisen i dag. Fordi jeg skal dra nå. Så jeg velger å ikke gjøre den siste videoen. Den uka her har vært litt slapp. Men sånn er det noen ganger. Men selv om uka har vært slapp, så er jeg i hvert fall møtt opp på trening. Det er det viktigste. Men jeg hopper i dusjen. Og så ses vi når jeg skal spise. Da har vi stoppet. Og det var makkeren. To chicken salsa. Og milkshake da. Ha det. I dag så er det fridag. Og nå så er vi Fredrikstad. Så vi skal i Gamlebyen, så skal vi bare gå litt. Jeg har glemt å ta med klokka mi, som vanlig. Men jeg har skritteller på mobilen da. Så aktiv hviledag! Hva er det for noe? Jeg trodde man kunne gå gjennom. Fangehull.
I dag så er det fredag. Det pøsregner ute. Og jeg har fått mensen. Jeg har så vondt i magen. Klokka 1:30. Vi har vært oppe siden 12, men, eller våken siden 12, men jeg har bare ligget i senga med så mye magesmerter. Det er så irriterende, fordi jeg har aldri vært en person som har slitt noe særlig med mensensmerter. Men nå i det siste så har jeg det. Så jeg tenker i hvert fall at jeg skal spise. Og jeg ser hvordan formen er når vi kommer frem til Trysil, fordi vi reiser dit i dag. Og om det blir trening. Eller joggetur da. Hva er det vi egentlig skulle? Men det har vært veldig godt å komme hit, fordi det er liksom en hytte slash hus midt ute i ingenmannsland. Det er så koselig her. Jeg har virkelig hatt godt av det. Så da reiser vi til Trysil, og så er vi der til søndag. Kunne vært der litt lenger, men jeg har time hos DPS på mandag. Så jeg må tilbake. Jeg setter pris på at jeg får time, men midt i sommerferien liksom. Ja, ja. Sånn er det. Få gå og spise litt. Ja, skal vi trene i dag da? Så får jeg vite at rett ved huset i Trysil, så er det bare en 20 minutters kjøretur til en egen liten mini, sorry. Denne sørmuligheten Nelly blir ikke sunn. Det er for øvrig min første sukkercola på, jeg vet ikke, jeg kan ikke huske sist. Når jeg har drikket her, faktisk, og da jeg var i Fredrikstad, så drakk jeg bare vann når jeg spiste mat, tror jeg. Så jeg føler meg veldig flink der. Kostholdet mitt har endret seg helt sjukt mye, egentlig. Jeg føler meg, altså, jeg føler meg så flink. Nå sitter jeg og redigerer den videoen her. Og som dere kan se her da, nå har jeg ikke sortert de siste som jeg har lagt over her. Men som dere kan se, så er det ganske, her er liksom alle Nelly blir sunn videoene. Så her kan jeg gå tilbake og første video, så kan jeg se fra dag 1. Her har vi kroppen min, hvordan den var da jeg startet i februar, og etter jeg begynte å endre på kostholdet mitt. Kunne det vært interessant, så kan jeg skrive sånn trigger warning, at så mye har kroppen min endret seg bare ved å, altså treningen, jeg vet ikke, den har jeg jo sikkert gjort litt siden jeg holdt på i 2,5 uke, men hvis man liksom får orden på kostholdet sitt, hva det kan gjøre. Men ja, det er jo lørdag i dag, og den mensensmertene, de dreper meg altså. Jeg skulle jo egentlig fått mensen på tirsdag, var 4 dager for sent. Det begynte å bli redd et litt sekund. Men jeg bare merker, ikke bare smertene i magen, som også er intense når det først starter, men hvor utslitt det er. Det har jo gått mange år siden sist jeg på en måte hadde vanlig mensen. Sånn at jeg tror jeg på en måte har glemt litt hvor sliten man blir. Og trøtt og utmattet. Men det her snakker jeg mer om i neste klipp. Fordi da blir det en oppsummering av alt. Jep, ting ble litt slappt der på starten. Jeg har som sagt slitet i noen dager nå med fryktelige mensensmerter. Det har heldigvis gått over nå. Jeg visste jo at denne uka her kom til å bli litt trøblete, men jeg var faktisk veldig forberedt på å jogge de siste dagene da jeg var på ferie sammen med familien til kjæresten min. Jeg tok til og med treningstøy. Jeg har gjort litt progresjon, kan man si. Jeg har ikke gjort sånn dritmye progresjon på disse 3 ukene nå som jeg har trent sånn intenst. Men Nelly blir sunn sesong 2 startet jo i februar, om jeg ikke husker feil. Jeg begynte i hvert fall å spille inn i februar, så jeg har sammenlignet noen klipp da. Fordi siden februar så har jeg jo på en måte aktivt trent. Det meste har vel gått en uke hvor jeg ikke har trent, eller så har jeg vært flink til å trene. Så jeg har jo laget noen klipp til dere da, sånn at vi kan se på de sammen, fordi det jeg vil si før jeg starter er at i enkelte øvelser så gjør jeg de treigere nå enn det jeg gjorde før, og det er fordi at jeg trener mye mer på å gjøre øvelsen riktig. Som jeg har sagt tidligere så har fokuset mitt på enkelte øvelser vært at jeg skal bare gjøre det fort, men det er jo ikke riktig. Så på den første her så ser man at jeg har mye mer styrke i armene, jeg gjør det mye mer rutinert, jeg går mye lengre ned, jeg har en mye bedre holdning i kroppen min. På nummer 2 her, den synes jeg er litt morsom fordi at man ser så veldig godt på disse klippene fra februar, hvor sliten jeg er i forhold til nå. Nå ser jeg mye sunnere ut, jeg ser mye sterkere ut, jeg ser mye freshere ut, det ser ut som jeg har kontroll. Jeg gjør øvelsen mye mer riktig da. Og det ser man veldig godt her sånn, at jeg har mye mer futt i kroppen. Det er mye lettere for meg å nå på toppen av foten da. Øvelse 3 her, så ser man jo også hvor mye lettere det er for meg å reise meg opp enn det er fra februar-klippene. Her ser man jo også hvor mye kroppen min har forandret seg. Den øvelsen her synes jeg er litt morsom, for her er det veldig progresjon, for å si det sånn. Jeg ligger jo og slapper av til
venstre der. Mens nå så har jeg en mye av en helt rett form. Jeg gjør øvelsen helt riktig. Jeg er mye mer fokusert på å gjøre den riktig. Jeg holder ut mye lenger enn hva jeg gjør til i februar. Der ligger jeg og sover på slutten. Og så har vi den klassiske spider plank, tror jeg den heter. Den også gjør jeg mye mer riktig. Jeg har en bedre holdning i kroppen min. Jeg er mye strakere. Jeg gjør den mye mer konsist. Som man skal. Det som jeg synes er gøy når jeg ser på det her, at jeg har mye mer energi når jeg gjør øvelsen, og det ser man så godt. Sånn som på den her for eksempel, så hopper jeg mye mer opp, og jeg gjør det like fort som det jeg gjør på den andre, men jeg har mye mer kontroll på bevegelsen. Jeg husker at den i februar, der så brydde jeg meg ikke noen ting om pust, for eksempel. Bare jeg skulle bare gjøre øvelsen så det skulle se bra ut, typ. Men så nå så tenker jeg på pusten min, og jeg tenker på å gjøre øvelsen, og jeg kjenner etter musklene jeg bruker, og jeg bruker de musklene som man skal bruke. Som for eksempel i denne her, så er det veldig lett å tenke at man skal bruke nedesiden av ryggen til å bare presse seg opp, men du skal også bruke core, altså også magen, nederst på magen til å presse deg opp, ikke sant? Det gjør vi ikke her i det hele tatt. Den her også synes jeg er veldig morsom å se på, fordi at den til venstre der er jo så dørsliten at det er jo faen ikke mulig engang. Mens nå så gjør jeg det mye lettere. Syklinga også har jo forbedret seg veldig. Jeg gjør det kjappere, jeg blir ikke like fort sliten, jeg holder ut lenger. Den her også synes jeg er litt morsom å se tilbake på. Man ser jo, jeg trenger jo egentlig ikke å si så mye, man ser jo veldig forskjellen på hvordan jeg utøver øvelsene. Mye mer energi, ser mye sprekere ut, ser ikke sliten ut, der ga jeg opp den, ja, da ga jeg ikke den mer. Og den her til slutt, den synes jeg nesten er morsomst, fordi jeg har hatt veldig problemer med å forstå øvelser. Det tar lang tid for meg å forstå hvordan jeg skal gjøre de. Og hvis jeg ikke får det til, så gir jeg opp. Sånn som jeg har gjort her. Men her også ser man hvor mye mer sterk jeg er i kroppen. Jeg er ikke like i ubalanse som det jeg pleide å være. Så det er liksom den morsomste progresjonen jeg fant. Det har tatt meg så lang tid å lage disse her og sammenligne, for jeg har ikke funnet de riktige klippene og sånn. Så jeg har sittet nesten 2 timer med bare disse få klippene her, og det får holde. For de som er nysgjerrig på hvordan kroppen min har endret seg fysisk, så vil jeg skrive en trigger warning. Jeg kommer til å vise før- og etterbilder. Eller videoer. I'm a YouTuber. Nei, det er photographer. Og så kan du hoppe hit hvis du ikke vil se. Jeg er så usikker på hvordan jeg skal si det her. Fordi jeg vil ikke, liksom ikke, jeg vil ikke tråkke noen på tærne. Men jeg har hele mitt liv vært undervektig. Og jeg har jo aldri slitt med mat, eller slitt med kroppen min. Jeg har liksom prøvd å gå opp i vekt bare for fun på en måte. Men jeg har alltid spist uten å legge på meg. Og folk har alltid sagt at jeg har vært så heldig. Så jeg har liksom aldri tenkt på hva jeg har puttet i kroppen min. For et par år siden så begynte jeg å legge på meg. Og i starten så ble jeg litt sånn stresset og tenkte sånn, ok, nå begynner man å se hva jeg faktisk spiser. Og ok, og da vil jeg begynne å trene. Det var bare en sånn kickstart som var sånn, hei, du er ikke sunn, nå må du, ikke sant? Og det var ikke sånn at jeg var ufornøyd med kroppen min, det var mer at jeg fikk en sånn, ok, nå har det skjedd forandringer, hvorfor det? Jo, fordi jeg spiser bæsj hver eneste dag, typ. Men bare sånn at det jeg har sagt er at jeg har aldri vært ufornøyd med hvordan jeg ser ut. Jeg har vært monoton, jeg har ikke brydd meg noe særlig. Bortsett fra at jeg vil se sterk ut og fit ut, på en måte. Og når jeg så denne videoen her, så var det sånn, ok, kroppen min har faktisk forandret seg en del. Når man går rundt i sin egen kropp og går i pluss minus 5-6 kilo, så ser man ikke det på seg selv på en måte. Jeg gjorde i hvert fall ikke det. Jeg har merket at jeg har blitt litt smalere. Det har jeg. Men jeg så videoen, og jeg ble litt sånn, Camilla var her, og jeg bare, jeg så sånn her ut. Jeg kjenner ikke meg selv igjen. Men det her er altså videoen fra februar. Jeg vet ikke hva jeg skal si, men det her var hvertfall meg i februar-mars, og dette er meg nå. Og som jeg har sagt tidligere i disse videoene her, så er det ikke sånn, den versjonen her, selv om den er større enn den versjonen her, så betyr ikke det at jeg var mer usunn her enn jeg var her. Men i mitt tilfelle så er det sånn, fordi jeg vet hva jeg har spist her, og jeg vet hva jeg har spist her. Sånn at uavhengig av hvordan mennesker ser ut, så betyr det ikke at man er sunn eller usunn. Det er det ingen andre enn personen selv som vet. For de vet selv hva de spiser, de vet selv, ikke sant? Så ja, that's the difference. Jeg er stolt av meg selv, at jeg har blitt så flink som det jeg har til å spise sunnere, til å bli flinkere, til å tenke over hva jeg putter i kroppen min. Jeg spiser godteri nesten hver dag, men jeg spiser til jeg på en måte er sånn, nå er jeg ikke så lyst på mer. Først så kunne jeg bare sitte og spise og spise og spise og spise og spise. Binge eating, som er veldig vanlig med ADHD. Mens nå så på en måte legger jeg bort når jeg ikke vil ha det. Jeg gidder ikke spise bare for å spise, bare for jeg kjeder meg, hvis du skjønner. Føler meg freshere, føler meg sterkere, føler meg mer til stede, føler jeg gløder mer. Så det har absolutt kommet mye godt ut av at jeg har prøvd på en slags livsstilsendring nå. Jeg er stolt av meg selv,
Jeg vet at jeg kan hvis jeg bare vil. Det er den viljestyrken min som henger litt ned dit da. Så, hva blir planene fremover? Jeg kommer definitivt til å trene mer. Det er så inspirerende å se hvor mye jeg har klart å utvikle meg på så kort tid. Jeg synes det er gøy noen ganger med treninga. Spesielt når jeg ser hvor mye flinkere jeg har blitt. Så, på bare et par måneder så klarer kroppen å bli sterkere, og jeg vet ikke, jeg bare blir veldig motivert når jeg ser det. Gjerne kom med forslag i kommentarfeltet om hva slags challenge jeg burde utgi meg på. Jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre nå. Jeg har lyst til å... Jeg vil trene mer om jeg skal begi meg ut på en challenge. Jeg vet ikke. Vi får se. Husk koden min som går ut på torsdag. Og så håper jeg at dere likte videoen. Jeg håper dere har likt denne korte challengen jeg har hatt nå i 3 uker. Og så snakkes vi bare igjen i neste video. Som blir løvetannbarna. Love you guys. Og så snakkes vi. Ha det!